Hei og velkommen til denne geofagsvideoen. Dette er i første i serien om geofag. Vi skal starte med jordens flytende kjerne og opphavet til jordens plater. Og grunnen til at vi starter her, det er fordi at for å virkelig forstå disse tingene, så må vi gå helt tilbake igjen til hvordan det var når jorden ble formet. Altså, vi må starte i romfysikken. En viktig del av dette her, hvis vi ser på dette bildet tatt fra Apollo 17, det er jo da at vi ser at ytterst her på planeten, ja, vi har de store landmassene, men 70% er vann, og over dette så har vi atmosfæren vår og så videre. Men for å virkelig forstå ting, ja, så vil vi gå tilbake igjen til da hvordan ble planetene formet. Og planetene, altså solsystemet vårt, når det var veldig, veldig ungt, så var det et av de områdene i vår galakse der materie, da for det meste hydrogen og helium, men også tyngre stoffer som dannet i stjerner for langt vekk, de begynte også å klumpe seg sammen. Og mesteparten, 90% har samlet seg i solen. Så har de mesteparten av den resterende massen, de har samlet seg da ute i de store gasskjempene. Men her i indre del, ja, så har vi bare da disse steinete planetene igjen. Og de har ikke så sterk nok gravitasjon til å holde på de lette elementene i stor utstrakt grad. Så enten har det blitt dratt inn på solen eller blåst vekk med solvinder. Men i de yngre tidene, ja, så var det veldig mye løsmasser fortsatt. Sant? Månen ble dannet når en planet på størrelse med Mars kolliderte inn i jorden. Og når vi skjønner det, det er enorme krefter som da gjorde dette. Jorden var en glødende ball som da var, ja, rett og slett en glødende ball hvor man hadde flytende magma på toppen og ytterst. Og under disse omstendighetene her, i det tidlige jorden, ja, så var jo hele jorden flytende på et vis. Ganske seigt flytende, riktig nok, men det var veldig flytende. Det var voldsomme omveltninger i dette her. Og da vet vi fra termofysikken at da har man varmestrømmer og så videre. Og under, altså i disse, under disse forutsetningene, ja, så dannet det seg da lagdelt her på jorden. For øverst oppe så har vi atmosfæren ved havet. Sant? Dette er de lette gassene og så videre. Ja, de flyter jo opp fordi at de har liten masse per kubikkcentimeter. Sånn at de lettere stoffene, de går oppover. Sånn at i atmosfæren, ja, så er det 0,013 gram per kubikkcentimeter med masse. Men så kommer vi da i hydrosfæren, altså i haven og så videre. Ja, da ser vi at det er 1 gram per kubikkcentimeter. Går vi litt dypere, kommer inn i jordskorpen. Ja, så jordskorpen, den har 2,7 gram per kubikkcentimeter, mens jordskorpen under hav, den er 2,9 gram per kubikkcentimeter. Så skjønner vi det at hvis du kommer plater fra havet som møter landjorden, og så går landjorden opp og havplatene ned. Dette er viktig, dette kommer vi innom senere i en annen video. Men vi ser det, ja, dette ligger her oppe. Så kommer mantel, der er det enda mer sammenpresset. Det er 5,0 gram per kubikkcentimeter. Så kommer vi helt ned i kjernen, der er det 13,0 gram per kubikkcentimeter. Og denne stratifiseringen, denne lagdelingen, den er fryktelig viktig her. De tyngre stoffene, altså jern, nikkel, det er de som har mest masse per volum. De synker nedover. Lette stoffer som hydrogen og helium og andre sånne ting, ja, det holder seg oppe. Så er det selvfølgelig på grunn av forskjellige utvekslinger og sånn. Noen tyngre stoffer oppe, men jo dypere ned vi kommer, jo mer er det jern og nikkel og så videre. Så kjernen, den vet vi, den består av jern og nikkel. Tunge stoffer per
masse. Selvfølgelig finnes jern i overflaten òg, men ikke på samme måte som det er nede i kjernen. Sånn at dette er viktig. Dette er liksom starten på jorden vår, og vi får da denne lagdelingen her. Sånn at vi kan da gå videre, og så kan vi se hvordan er det. Jo, vi har jo da atmosfæren. Nå skal jeg ikke gå gjennom de bitene. Det overlater vi til naturfaktor når vi skal snakke om klima og alt som foregår oppe i atmosfæren. Men jorden, sant, den har skorpen øverst. Den er hard. Den er størknet. Det er stivt. Så har vi øvre mantel. Det er sånn seigt flytende plastisk masse som virkelig liksom som flyter. Men der er strømninger i dette. Der er, og som vi går til termofysikk, så husker vi dette. Sant? Altså, det kan oppstå varmestrømmer der, hvis det kjøles av øverst oppe mot skorpen, ja, så vil det da senke, altså da vil de tingene da skrumpe sammen. Massetettheten per kubikk blir mindre, det synker, eller blir større, så det blir synket nedover. Og det dytter opp da den delen av øvre mantel som er varmet opp av hovedbiten av mantel, som da flyter oppover fordi det er varmet opp. Det får termisk ekspansjon, og så flyter det oppover, og så oppstår det varmestrømmer. Dette er viktig for kontinentaldriften. Det er disse store kreftene som da gjør at kontinentene, de vandrer rundt på overflaten. Så har vi mantel. Det er enda stivere. For hvorfor er det stivere? Jo, fordi at mantelen er enda dypere. Det er høyere trykk. All atmosfæren, all skorpen, alle tingene der oppe, det presser ned. Det låser partiklet seg i dette. Det er mantelen i praksis da fast stoff. Så kommer vi til ytre kjernen. Da har det enda høyere trykk. Men her er det enda varmere. Varmen her, det oppstår som sa, litt grann fra radioaktivitet, og mye fra rett og slett det at jorden har ikke kjølt seg ned siden den ble skapt. Det er voldsomme krefter. Det var veldig mye varme, og dette har ikke fått tid til å komme ut. For hvordan skal det komme ut? Jo, varmen må gå opp gjennom mantel, gjennom øvre mantel, gjennom skorpen, gjennom atmosfæren, og så ut i verdensrommet. Sånn, så dette tar tid, det tar enormt med tid. Og så det ytre kjernen, ja, der er det så varmt at den er flytende. Indre kjernen, derimot, den er solid. Disse tingene her, det kan vi finne ut av ved hjelp av seismiske signaler, spesielt seismiske signaler som dannes ved jordskjelv. Da kan vi se dypt inn i jordskorpen. Men nok om det for denne gang, det er en annen video. Så, men hvordan er det? Hvorfor er ytre kjernen flytende og indre kjernen, den er da solid? Jo, da må vi se på faser for jern. For akkurat som vann kan både være vanndamp, kan være flytende væske, så flytende vann, og is. Så kan jern også ha flere forskjellige faser. Og dette er da en tegning, det er ikke en graf, jeg har ikke plottet det rent utifra, men det ser sånn cirka dette ut. Og da ser vi det at jo høyere temperaturen er for jern, jo mer sannsynlig er det at det er damp, jerndamp, eller væske, altså flytende jern. Og så, men hvis vi ser da at ja, jo høyere trykk det er, jo større sannsynlighet er det for at det går fra damp til væske. Og hvis vi sier at vi er på 2000 grader Celsius, ja, og vi er på 1 bars trykk, altså det er det trykket som er her på jordens overflate. Sånn, 2000 grader Celsius, 1 bars trykk, ja, da er vi faktisk i væskeform, da er vi flytende igjen. Hvis da trykket øker, eller temperaturen synker, ja, da begynner vi også å nærme oss mer solid jern. Delta, gamma og alfa jern, ja, det er forskjellige typer for fast jern. Og innført her så kan dere se liksom
temperaturen for de forskjellige overgangene mellom de forskjellige typene fast jern og til slutt opp til vestflytende form. Ok, så det, dette her er, og da må vi tenke, hva er det som skjer i skjer med jordens kjerne? Jo, helt i begynnelsen, når jorden var skikkelig, skikkelig ung, da var det så høy temperatur inni jordens kjerne at hele denne jernkjernen, den var flytende. Det var i væskeform. Det var høy nok temperatur til at det var i væskeform. Og så var det da at jorden begynte å tape energi. Sant? Altså, det var ferdig med de store kollisjonene. Vi tappte hele tiden energi, men det ble ikke tilført mer energi. Og etter hvert så stivnet jordens skorpe, og så forsvant mer og mer varme. Og da blir jo da kjernen, den blir da kaldere. Og når den ble kaldere, ja, da var det var høyt nok trykk, så fikk du overgang til da overgang til fast jern. Og fast jern, vann er jo unikt i det at det faste is er større volym enn da flytende formen. Men for jern, det følger det vanlige hovedregelen, at når det er fast form, så er det litt mindre enn når det er flytende form. Og da trakk jorden seg litt sammen. Etter hvert som kjernen da taper energi, blir mindre, så blir den litt, så tapper energi, går over til fast form, så blir den litt mindre og mindre og mindre og mindre. Dette går fryktelig sakte. I hvert fall, da kjernen, den går over fra flytende form til fast form. Og denne overgangen, den skjer kontinuerlig i overgangen mellom ytre og indre kjernen. Så den flytende indre kjernen, den er flytende fordi at, ja, det har varm nok til at det kan være flytende væske ved det trykket som er ved den flytende kjernen. Sånn, lenger inne, ja, så er det, ja, det er varmere, men trykket så høyt at det ikke kan være væskeform, det blir fastform. Men akkurat i overgangen der, så blir det hele tiden, så avsettes det da flytende jern som jern i fastform. Og hele tiden etter hvert som da det avsettes i fastform, og vi taper energi fra kjernen, sant? Så går partiklene mindre fort, de låser seg mer og mer i gitter, de krymper hele tiden. Og når da kjernen krymper, ja, så krymper hele jorden. Og derfor så vil denne harde skorpen som vi har ytterst, ja, den blir presset sammen. For det er ikke nok trygt å holde den ute, og den kollapser innover seg selv. Og da brytes skorpen opp i plater. Så skorpen sprekker når jorden blir mindre. Så skal jo vi da tenke det at dette går fryktelig sakte. Faktisk så går dette så sakte at jordens indre, det kommer ikke til å være helt fast form i den tid at solen har allerede slukt oss. Så dette er ingenting å bekymre seg over. Det skjer ikke i vår levetid, og det skjer mer sannsynlig aldri når mennesker fortsatt lever på denne planeten her, så det er at dette er ingenting å bekymre seg for. Men det gjør at hele tiden jordskorpen, den kan brytes opp. Nå er det i mange plater, mer om det i en annen video, men disse platene nå kan bevege de seg i forhold til hverandre, og de blir beveget da hovedsakelig av varmestrømninger i mantelen. Hvis vi skulle sett på da, hva er jordens fremtid etter hvert som krymper, ja, da kan vi se på en mye mindre planet, Merkur. Og i Merkur så har det sånne store hakk i disse, altså i overflaten. Og disse hakkene, det er krympemerkene, som er fordi at Merkurs kjerne, den har stivnet, fordi Merkurs planet, den er så mye mindre enn jorden. Så er det, skal det nevnes at det er en effekt til som drar og som på
på platene, og det er selvfølgelig månen med tidekreftene der, og ikke minst solen med tidekreftene fra solen. Men hovedsakelig har vi da kontinentalplater og havplater, fordi at det er brutt opp av da den krympende jorden. Dette her er da første porten inn i skapelsen av jorden og hvilken geologi vi har og hvorfor vi har fått den geografien vi har, som vi da skal bevege oss inn i. Takk for at dere lyttet.